Dette Kristine Eikrem. Hun Norges raskeste kvinne I sin klasse, med NM-gull, internasjonale medaljer og en solid merittliste både nasjonalt og internasjonalt. I denne videoen her skal jeg følge henne en hel dag I Kenya, for å se hvordan hun lever, trener og bor I et helt annet kontinent. Hva kreves egentlig for å bli blant de raskeste I verden I sin klasse? Hvordan ser treningshverdagen ut her nede? Og hvorfor velger hun å bo og trene akkurat her? Følg med! Det supertidlig her I Kenya. Vi har sjekket inn på et sånt sportshotell, hvor løpere fra hele verden bor. Og klokka den nå 6 på morgenen. Vi skal bli plukket opp her av Kristine om 5 minutter. Hun har tenkt seg på en skikkelig lang tur. Og jeg har ikke rukket å spise en gang. Pluss jeg sover helt forferdelig på klokka mi her, så det 3 timer 39 I søvnscore. Og jeg har hørt at jeg skal ha lokal kenyaner som paceholder. Fikk beskjed om å vente på denne veien her. Hun har jo tydeligvis satt med seg en privat sjåfør I tillegg som skal være følgebil, så det må jo bli bra. Det kommer de. Det helt nydelig. Sitter hun foran og gliser. Da står jeg med Kristine. Hvorfor I all verden startet vi så tidlig som det her? Nei, for det første skal vi jo løpe langt I dag da. Det jo også fordi at det veldig mye vind. Så vi vil jo helst slippe vinden så vi kan løpe på de tidene vi vil. Men jeg kjenner jo allerede nå at det faktisk litt vind. Jeg synes jo det iskaldt. Jeg hadde overrasket dratt ned hit til Kenya, så fryser. Men så det mest for å på en måte slippe den ekstreme heten som kommer senere da. Ja, det også varmen, vinden. Og så skal jeg løpe Tokyo maraton om 5 uker. Og det jo 6 timer lenger frem. Så egentlig så driver jeg over på å stå opp tidlig. Hva det som på planen? Vi får se hvor langt det blir I dag. Det jo nesten sånn jo lenger, jo bedre. Men 30 pluss I hvert fall. Det gøy, altså. Så skal vi bare prøve å henge på så lenge vi kan. Og pacen du sa, du bare jeg vil ligge rolig på 4 I pace. Det blir jo 30 sekunder cirka fra det jeg ønsker race pace skal være da. Ja. Målet å løpe 2.27 på maraton. 3.29 I snitt, så vi bør jo klare 4 blank I hvert fall. Da. Ja, dette din første offisielle maraton som du konkurrerer I. Du har forventninger til at du skal komme høyt opp på pallen, liksom? Tokyo Marathon jo major, så det jo ekstremt mange løpere. Det jo kenyanske løpere. Og, ja, selvfølgelig. Men kanskje den første blonde jenta, det kan vi håpe på. Ja. Vi har jo kommet oss til Iten, som veldig høyt opp I høyden, sa du? 2400 meter over havet. Og det kun for nå skal vi på en måte trene opp lungene våre. Ja. Kommer Iten-merket I dag? Ja. Og det blir annerledes og tyngre? Det blir mye tyngre for deg, ja. Og spesielt siden du kom nå for I går, eller? Jeg kom I går. Jeg fornøyd hvis jeg klarer liksom å holde på en mil. Her har vi David. You're the pace holder today, David? Yeah. Do you think I will be able to keep track with you? Yeah, no problem. No problem. Yeah, you can tell that I have a runner's body. Yeah. Yeah. This is kind of your work where you just help other runners? Yes. Oh, so you are a professional runner yourself, or? Yeah. Oh, cool. Okay. Ok, så vi starter med en liten warm-up. Ja, vi må varme litt opp. Vi kan ikke gå rett på 4 blank. Så vi tar og løper 10 minutter kvarter. Så vi løper den veien 5 minutter, og så snur vi. Du har tatt 4 pace. Det var på en måte pace jeg holdt for min halvmaratonrekord. På sea level. Ja, det var godt poeng. Oi. Dæven, det skikkelig, altså. Jeg kjente det faktisk bare på 10 raske minutter at lungen den jobbet. Det tung luft her, så jeg tror det blir jækla vanskelig å henge seg på når de begynner å skru opp pacen til 4. Ok, det jo interessant, Kristine, for nå driver du og bytter sko. Det jo noe ordentlig variant du har på deg det her nå. Hva det her for noe? Ja? Alphafly. Det bare helt vanlig Alphaflies? Ja. Ja. Jeg var ja. For du jo sponset av Nike nå? Ja, jeg sponset av Nike, men det veldig, veldig gode sko. Det jo mange som overkompliserer det med sko. Det viktigste med sko jo at det skal føles bra på foten. Og så det jo det som jeg sa, at du ikke tar en helt ny sko på race day da. Og det også for å unngå skade? Skade, blemme og alt mulig sånn. Alt spiller jo en rolle, spesielt når du skal løpe så langt som maraton da. Sokker jo viktig, sant? Hvis du får blemme. Det nett detaljnivå, ja. Veldig detalj, ja. Vi føler liksom at 2025s svar på drikkepress har blitt løpskopress. Ja, det kan godt hende. Jeg skal jo innrømme at jeg litt sånn utstyrsfrik selv da, men man må absolutt ikke ha verdens beste sko for å løpe.
Jeg føler meg litt uggen i kneet, litt uggen i magen, så jeg veldig spent på å se hvor lenge jeg klarer å helle på i dag, ass. You're ready, for sure. Ok, da kjører vi på. Det er sjukt at dette på en måte rolig tempo. Og nå gunner vi. Vi kan høre pusten min jobbe allerede etter 1 minutt. Jeg sliter med å snakke allerede. Men det er så jæklig tungt å puste her. I hvert fall man kan se veldig forskjell på løpesteget her. Different gravy foran det. Jeg drar ifra nå, ass. Jeg tar satt meg ut i bilen. Oi, det er et jævlig pust, ass. Jeg skal svime av. Jeg er så høyt oppe her, og lufta er så jævlig tett. Ikke at de vet hvordan det er, men det er sånn her jeg føler. Jeg ser for meg at jeg løper med astma. Og jeg ser at jeg holdt ut i litt 3 kilometer bare. Og vi snakket om at de skal klare å holde rundt 10 kilometer. Det er sånn her jeg løpte på halvmaraton, ass. Så egentlig så burde jeg jo klare det. Men det var bare noe med lufta. Det puster ikke jeg, da. Bare fullstendig nesepust. Ja, for det som er greia tydeligvis er at Kristine skal lære seg å spise og drikke hver 5. kilometer. For det var tydeligvis et stort problem for henne. Det var maten som var vanskeligst. So every 5 kilometer, Kristine has to stop to eat, or? She don't need to stop. She just fix the bottle as she runs. Ok. Ja. Det er veldig artig, for det er meg som sa at hun skulle stoppe hver 5. Så det er jo en stopping for Kristine, da, sikkert. Og der er lokket på nytt. Ny energi. Nice. Sorry, men... Ja da. Jeg hadde 3 kilometer igjen. Verst det føles som det har litt mer i meg. Jeg får kastet, ass. Jeg blir så kald. Jeg bare svimmel i huet. Kondisjonsmessig har jeg litt igjen, men kroppen sa bare bro, du må stoppe umiddelbart. Det jeg og Kristine ble enige om var at vi skulle klare 10 kilometer. Da flirte hun litt av med. Da var det sammenhengende. Men jeg er fryktelig fornøyd hvis de bare klarer å følge med i 10 kilometer kombinert. Jeg tror det er på tide å fullføre siste runde, altså, folkens. Selv om det er helt jævlig. Siste 3 kilometer nå. Nå blir det leken. Jeg er usikker på hvor mange som skal pushes. Vi må jævlig på last. De har jo sånn 20 kilometer igjen. Jeg tror det bare er innse tapas. Det er ikke vits. Jeg kan gjerne springe til daua. Men nå har jeg satt systemet i gang, og nå tror jeg det er greit å sitte litt rolig, ass. Helt insane holde tempoet. Ok, Kristine, er du ferdig? Ja. Hvor langt ble det? 31 i dag. 31, ass. Ja. 3.54 i snitt. Og hva var det som fikk deg til å stoppe? For var målet egentlig å ha en maraton, eller var det bare litt sånn føler hvordan det gikk? Jeg vil helst komme opp mot 38 kanskje, men jeg datt og falt på steinene her i Kenya for en måned siden, så jeg har litt vondt i ribba mi. Så jeg synes egentlig det holdt da i dag. Det var litt skuffende for min del, for jeg var jo klar for å fullføre 38 her i dag. Jeg løpte bak. Ja, det var derfor du satt bak i bilen. Vi skal ikke undervurdere det heller å løpe så høyt oppe. Vi fant ut at det er eksakt som gallepiggen. Så Ja. pusten min, Ja. det var helt Jeg forferdelig. hørte du pustet bra bak. Ja, jeg gjorde det. Ok, hva er neste på agendaen? Nå må vi cool down litt da. Så jeg skifter sko, og så må jeg jogge ned kanskje 2 kilometer. Riktig. Og så skal vi få se litt hvordan du bor her, eller? Ja, det kan dere godt, hvis dere vil det. Men før vi drar hjem til det, så skal vi sjekke ut hvordan en butikk ser ut her. Her bruker du å handle, Kristine, Ja, på Kipkata supermarked. this is my market. Du handler jo her, men er det som for eksempel, går du på frisør her? Nei, aldri. Aldri. Fikser du negler her? Sånne type ting? Nei. Jeg fikset negler en gang, og så fikk jeg sånn her utslett etter det. Det er sikkert ingen regulation på kjemikalier og sånn, tror jeg da. Ikke sant. Ja, for det vi har funnet ut er jo at egentlig som brus og sånn kan det generelt være litt dyrt, men Ja. det som er lokalt, det koster sånn 3 kroner. Ja, det er billig. Ting som er importert er jo dyrt. Ja, det er Så det her er en energidrikk. Jeg vet at de kenyanske løperne drikker mye av. Predator, ja. Koster sikkert 2 kroner. Det koster lett. Det er Ja. masse karbohydrater selvfølgelig, Ja. men du må ha litt protein også. Masse protein. Hvor enkelt er det å oppdrive proteinet? For jeg synes det har vært veldig vanskelig, for jeg har spist 0 protein siden jeg kom hit. Det er jo litt derfor jeg bor i det huset jeg bor i. Så kjøper jeg kjøtt nede i Eldoret en gang i uka. Og så har jeg fryser, så det går helt fint. Ja, for Men kjøtt også er kjempebillig. det er billig hvis du kjøper det her i Eton, men det kan være litt større risiko her i Eton for å kjøpe kjøtt her. For hvordan det er behandlet og sånn. Og så er det jo en rekke brød her. Vet du Ja. hva typ det koster, liksom? Faktisk i dag før jeg løper langtur, så pleier jeg å ha brød med honning. Vet du hva det koster? Men ja, 120 shilling. 8 kroner, det.
Ja. Wow. Det her er jo oljen de bruker til å lage mat. Den her bruker ikke jeg. Ja, det ser ut som motorolje. Jeg tør ikke å bruke den oljen Ja, her. den er helt sinnssyk. Så jeg drar jo ned til Ellerødt og kjøper sånn coconut oil. Pushing till we overflow, that's just how the story goes. Yeah. Ok, Kristine, nå kommer vi opp her du bor. Du Yes. leier et hus. Jeg leier et hus i Eton. Ja, det er veldig interessant, for jeg Ja. har liksom sett at folk booker seg inn på hotell og sånn, men når Ja. du er så lenge, du er jo gjerne sånn 3 måneder om gangen. Nei, ikke fullt så lenge. Men det her blir vel kanskje det lengste oppholdet mitt. 2 måneder? Ja. 2 måneder. Ja. Da bor du alltid i det huset her. Ja, siden 24. januar 2024, så det her er verdt det. Nesten mer i Kenya enn i Oslo, faktisk. Ja, sant, det er såpass. Det jeg har merket, er at når de bare reiser ned hit, så blir folk sånn, hæ, skal du ned til Kenya, liksom? Ja. Og så er det jo noe med å være en blond, hvit dame her Ja. nede. Føler du at folk er veldig skeptiske? Det er mange som tenker liksom, what, bor du alene i et hus nede i Kenya, liksom? Men jeg føler meg veldig, veldig trygg her. Nei, jeg har jo inntrykk av at det er jo bare hyggelige folk her. Jeg ble jo Ja. robba i London før jeg kom hit, og her Ja. har jeg ikke sett snurten av sjansen for å bli robba. Skal vi gå inn og ta en titt da? Nå Ja. har vi publikum her også. Hello, Hei. guys. Hello, my friends. What's your name? Gilja. You know my name, right? Kristin. Yeah. Kristin. They always say hi, Christine, when I go by, right? Jeg må bare ta et bilde med nabolaget her da, når jeg først er i gang. Det er så gutta da. Her da kan jeg jo få med at her bor jo Beatrice Chebet. Ja, og det er jo veldig dårlig med, men jeg skjønner det at løpeinteresserte der ute, som har kontroll på det, det er en veldig stor stjerne. Ja, hun er jo dobbelt verdensmester da. Så det I er ikke hvilken distanse? 5000 og 10 000 Ok. fra i fjor. Halla! Her er det en hellig gjeng som sitter. Vi har jo pratet litt på Instagram. Det er jo ultraløper. Og du er typen du som løper sånn 100 pluss kilometer, null stress. Null stress er kanskje en overdrivelse, da. Du gjør det med glede. Ja. Det ville kanskje òg være en overdrivelse, men jeg gjør det fordi jeg kan. Jeg er bare rett på. Jeg har alltid tenkt ultraløpere. Har du en liten skrue løs oppi topplokket der? Jeg tror du må ha ganske mange skruer løs, egentlig, for å Ja. holde på sånn. Særlig når vi springer 24 timer, da. Og så her, sofakrok. Klar TV. Ja, med Netflix og YouTube. Og her er vasken, dusjen. Det er jo det som er litt funny, da. Jeg stiller jo på kamera i dag, men jeg har ikke dusja på 2 dager. Har du ikke det? Nei. Du har ikke dusjet på 2 dager fordi at du ikke... Jeg hadde ikke vann på 2 Dere dager. har ikke vann? Nei, jeg tenkte kanskje det var en greie. Nei. Man blir raskere hvis du dusjer, tenkte jeg nå. Nei. Så jeg håper jeg får dusje nå etter 38 kilometer, som jeg Ja, hadde. det hadde vært greit, for du har trent hvor masse? Jeg hadde 20 ganger 400 meter på torsdagskveld. Da fikk jeg ikke dusja. Så hadde jeg 2 økter i går uten å dusje. Og så når jeg løpt, ja, så er det ganske mange kilometer. Da er det på tide å dusje, Det Kristine. lukter ikke. Her er toalettet. Ja, ok, det er jo helt... Basic, ja. Vanlig, det her. Basic. Og så kommer man hit, det er jo interessant. Her er mine sko herfra og opp. Ja, det er jo bare Nike her. Og dette her er dine raskeste sko. Jeg har faktisk 3 par av de iallfall som jeg brukte i dag. For det er jo litt interessant, dere må jo bruke helt sinnssyke penger på utstyr og sånn. Ja. Og så har jo alltid oppfatningen vi har vært av folk som satser i idrett, at innkommen av penger er jo ikke nødvendigvis så stor, med mindre man virkelig blir sånn Jakob Ingebrigtsen skjær, på en måte. Ja, det er sant det. Er det vanskelig å få det til å gå rundt alltid? Ja, men heldigvis sko er jeg heldig med, for jeg får sponset av Nike da. Ja. Så de her får jo jeg. Men er det litt trangt sånn utenom, på en måte, hvis Ja. du skal satse? Ja. Frister da at jeg bare går tilbake til vanlig jobb og bare... Ja, på en måte er det jo det. Men Ja. samtidig så føler jeg jo meg veldig heldig som har det talentet jeg har og kan drive med løping. Men det er jo også en grunn til man reiser til Kenya, for det er jo billig å bo her versus Flagstaff i USA eller andre plasser. Jeg kunne ikke vært 2 måneder i USA på treningsleir, liksom. Her er Anette sitt rom. Vi trenger jo ikke gå inn dit, kanskje. Jeg kan vise mitt rom. Og du har jo Det her. plass til gjester eller pakka. 2 senger, men jeg bruker selvfølgelig bare den. Ja, så du kunne ha sånn så det bare sagt ifra, så hadde vi sluppet å bruke så masse penger på hotell. Ja, Det var du ikke men jeg vet ikke interessert om i. jeg hadde lyst til å ha en av dere som roomie. Jeg legger meg 9:00 da. Ja, vi la oss Ja. klokka 1:30 i går, Ja, tror jeg. det hadde ikke funket så bra. Hva synes dere om det her versus der dere bor nå da? Jeg synes det er bedre. Vi betaler 1300 kroner natta, og det er langt mindre enn her. Så hva betaler du? Jeg betaler jo 60 000 skilling per måned for å bo her da. Og det tror jeg er rundt 4800 kroner eller noe sånt. Ja, Det ganske husker- billig for ja. et hus, det. Så Det er ganske sentralt. billig for et hus, ja. Men da må jeg selvfølgelig bruke penger på kokk. Det er heller ikke så dyrt. Hun er jo her nå og har laget frokost. Privatkokk i tillegg. Jeg har en dame som kommer hit hver dag og lager vasker, så lager hun lunsj, og så lager hun middag. Åh, hva koster det? Ja. Hva må du betale for det? 100 euro i måneden. 100 euro i måneden? Ja. På privat butler, Ja. eller basically? Ja. Ok. Ja.
Frister å flytte til Kenya. Ja, det var jo litt ja, det var et innsalg, ja. Ja. Du nevnte det også, at du får jo ofte mat levert på døra. Nå har jeg jo vært her såpass mye. Man blir jo litt sånn lat, sant? Eller også som idrettsutøver så vil du spare mest mulig energi. Så når jeg kommer hjem nå fra en lang økt, hvis jeg trenger et eller annet da, så har jeg en motorsyklist som heter Dan på WhatsApp. Dan the man. Han kommer og leverer, vet du. Han kommer og leverer. Så da er det 100 skilling, det er da 8 kroner cirka, For å levere mat, ja. for å levere mat. Hva Og som skjer i Norge der da? Dere betaler 600 for å få en liten butter chicken, liksom. Ok, så det her er privatkokken. Winnie, nice to meet you. Is it bread or? Chapati. Chapat? Yes. Oh, it's a traditional bread in Kenya? Yes, we like in Kenya chapati. It's like pancakes. I told her to make it for you guys today. Really? Wow. So it's Thank for you you. so much. Oh, what is this? Kenyan tea. Oh, it's tea. Yeah, Oh, I thought it was a soup, but it's tea. Oh, sorry. Her er en bak, og det mest interessante her er kanskje vaskemaskinen. Den kom vel i fjor, for det var en av de japanske som kjøpte den. Men det eneste som er negativt her, da, det er jo egentlig at, som du sa, at strømmen og vannet kan plutselig gå. Det er bare litt kjedelig. Det er litt kjedelig. Men utenom det så er det fantastisk. Det er jo god for prisen. Du har jo en helt sjuk karriere bak det. Først og fremst, når var det interessen for friidrett, løping, kondisjon tok opp? Ja, jeg har jo egentlig alltid vært veldig glad å løpe, eller vært aktiv da. Men så er det litt sånn fun fact, det er jo at jeg er blind på ene øyet. Er det sant? Så jeg er jo blind på det øyet her. Det er Du ikke ser ikke halve trynet med noe, liksom? Eller jo, jeg ser jo hele trynet ditt, men det visste jeg ikke før jeg var 10 år. Så jeg spilte fotball. Så han fotballtreneren min at jeg burde prøve friidrett, for jeg var ganske god på alle mulige sånne tester vi tok da. Så da var det jeg og pappa som dro ned på Ørsta stadion da jeg var 14 år. Og da husker jeg kom med sånn kubus-tights, sånn her blomster-tights og noen slitte joggesko. Og alle hadde jo topputstyr. Men da vant jeg det løpet da. Og da husker jeg det var både gutter og jenter i det løpet. Så du slo gutta boys? Ja. Så da var det jo selvfølgelig veldig gøy. Da var det egentlig fra der så løp jeg. Så da vant jeg liksom UM og KM og sånne lokale terrengløp. Og stilte på junior-NM og vant de fleste junior-NM-løp. Og så ble jeg da etter hvert senior da. Det var veldig masse press på dine skulle få starta, da, for folk følte jo litt med. Jeg følte liksom ikke på noe press egentlig. Det gikk egentlig bare en vei fra jeg var 14 til jeg var 18 kanskje. Det var først da jeg møtte motgang. Da tenkte jeg jo at jeg skulle bli superstjerne. Jeg ble jo sponset av Puma, Ja. så jeg var jo i LA som 18-åring. For det var ganske unormalt å bli sponset så tidlig. Ja, for det var jo egentlig. du og Usain Bolt var jo Stemmer. sponset av Ja. Puma sammen. Ja, så jeg var jo faktisk sånn utstyrsmodell sammen med Usain Bolt, og vi var jo på sånn billboard i New York, sånn dritsvære. Så jeg tenkte jo, shit, Wow. jeg skal bli superstjerne. Du syntes jo det var så stas å bli sponset denne gang at vi kommer oss ikke foruten. Nå skal jeg ikke be deg om å kle av det, men jeg vet at du har en tatovering. Det er jo litt kjipt nå når du sponset Nike, kanskje. Og du har Puma-tatovering på... Cool. Jeg synes fortsatt den er dritkul. Ja, du er fornøyd med den. Jeg er dritfornøyd. Men det som er morsomt er at den tok jeg faktisk lenge før jeg ble sponset av Puma. Så de fleste tror at jeg fikk den, eller tok den fordi jeg hadde Puma-sponsor. Ja, det trodde jeg. Men jeg synes jo dyret er skikkelig kult. Jeg synes det representerer en toppidrettsutøver. Du vet når man sier at man har et spirit animal. Og Puma er din. Jeg er Puma. Utrolig godt marketing-move da, bare sånn, Ja. bare tatovere Puma her. Da er Ja. Puma nesten nødt til å signere med. Hva som gjorde at du da sluttet med friidretten da? Å satse fullt i Norge er jo veldig, veldig, veldig vanskelig. Da må du ha ekstremt gode resultater. Så jeg var litt lei av å liksom alltid være fattig, skulle jeg si. Det var rundt når jeg ble sånn 30 år, så tenkte jeg nå legger jeg opp, fordi jeg har lyst til å kjøpe meg megaleilighet, så skal jeg ha litt mer A4-liv. Så jeg la jo egentlig opp i 2017. Ja, for jeg synes den litt Ja. knallhard, da, den der når du på en måte innser at, vet du hva, jeg har alltid drømt Ja. å bli superstjerne, nå Ja. legger den litt død. Ja, jeg var litt deppa det året, fordi da gikk jeg veldig fra å trene 2 ganger om dagen til å få kontorjobb. Så tror jeg fikk tilbake mer glede av løping, fordi jeg hadde alltid trent for å løpe fort, og glemte liksom å kjenne mer på den glede av å løpe. Og den fikk jeg mer tilbake når jeg begynte å trene igjen da, i sånn 2018. Ja, for du nevner jo at det kommer et punkt hvor du er litt sånn, du har lyst til å satse litt igjen, drar ned til Kenya og sånn, for nå går du all in for å være best, liksom. Ja, nå er jeg tilbake. Tilbake Nå er igjen, ja. Pumaen tilbake. Ja, for hva er din beste resultat nå i nyere tida? Sånn som nå i fjor så fikk jeg Hytteplanmila. Den vant jeg. Det var først i fjor jeg bestemte meg for å begynne å satse på et maraton. Da. Det er jo 5000 som jeg kanskje kan si det jeg har gjort best på de siste 2 årene. Da. Jeg kvalifiserte meg jo til VM på ranking da, i Budapest i 2023. Men 2 uker før VM så fikk jeg tretthetsbrudd i foten. Da. Men året etterpå så var jeg med i EM. Da perset jeg i EM, ble nummer 14 i EM. Nå trener du opp til maraton, og det skal Ja. skje da i Japan. Så- Og det som er, vi vet kanskje Ja. mest sannsynlig resultatet når den videoen her Ja, kommer der til. gikk strømmen. Så Det gjorde det. Ja.
Der har vi huset rett når det This skal. is Kenya. Hva målet for Tokyo? Man legger jo mest press på seg selv på en måte. Men samtidig så merker jeg jo også press fra andre når de ser liksom hva jeg har gjort på halvmaraton. Ja, for hva persen din på halvmaraton? 70 minutter. Ja. 1 time og 10 minutter. Ja, så da er det mange som mener at men da klarer du å løpe helt på 2.24 kanskje, 2.25. Jeg har sagt 2.27, så er jeg veldig fornøyd. Jeg tenkte jeg skulle spise litt, og så er jeg klar for å utforske litt mer Kenya, altså. Ja. Se hvordan du bor her. Give me something good. Kristine har tatt med meg til det lokale markedet, bare så jeg kan se litt hvordan jeg lever her, midt i sentrum. Du tar med meg til frukt for å starte med. Yes, her er mango. Som regel så er det 20 skilling for en litt større mango. Så jeg tipper den her er 10 skilling. Og det koster da norske kroner, Da 50 må- øre liksom. Ja, noe sånt. Ja, og avokado er jo rundt samme pris. Når man ikke skal løpe, så er dette liksom det store som skjer i byen. På lørdager så er det market day, ja. Ja, ok. Her er det potet og Ja, her er det potet. tomat og... Den posen her er 100 skilling. Da det er 7,80 kroner. Det er greit å være sunnmøring i Kenya. Ja, det er jo kanskje derfor du har flyttet hit. What the fuck, de har sportsbutikk her også, ja? Ja, det er faktisk noen sånne shopper som der de selger mange løpere, proffe løpere selger klærne sine der, og så selger de det igjen. Åja, det er reselling. Reselling nesten. Men er det ekte? Ja, ja. Noe av tøyet er jo faktisk elitetøy, hvis du skjønner. Denne her ser jo helt ubrukt ut. Oi, det er jo helt sinnssykt, men det kan bare hooke med seg ekte Nike-ting her. Så jeg kan for så vidt bare gi fra meg mine brukssko, og så selger de det her. Ja. Ah, Det er først sånn om vi går så masse i gevinst, Det er da. sånn, nei, det er ikke alltid du gjør det da. Men Nei. noen av de kenyanske proffe løperne, de har mer behov for penger, sant? Så her er kanskje en proff utøver som har vært sponset av Adidas da. Og så har han fått den shorten sponset av Adidas, for det her er en Adidas Elite shorts. Ja. Er det liksom ordentlige priser da, sikkert? Du må alltid spørre om prisen, og så må du alltid prute. 7,000, ok. Da tipper jeg du kan kanskje få den for 4. Ja, så jeg kunne ha prutet ned til 4, ja. Hvis det er en ting jeg kan ha gått på en smell på her, så er det jo sånn kenyanske singletene. Du burde jo løpt en sånn i dag. Ja, det er full kit. Det her er jo den som var landslagsdrakta fra i fjor. På ekte kan det være en ekte landslagsdrakt. Ja, det er det. Jeg fikk jo drakt med Marcus Rota en gang, men drit i det. Jeg kan jo få det med å ha landslaget til Kenya brukt. Det er altså så mange folk her, altså klær her. Jeg blir helt gal når det er så mye folk. Ja, nei, men hva var det som fikk deg til på en måte å velge? Sånn, jeg har lyst til å dra til Kenya og begynne å bo her delvis. Ja, ikke det markedet her i alle fall, nei. Det er jo løpinga her, løpsmiljøet her da. Bra klima, og det er jo høyde da. Høydetrening er jo også veldig bra for løpinga. Det er det, og så er det, nå har jeg begynt å satse mot maraton da. Du ser de beste maratonløperne i verden, veldig mange av de i hvert fall bor i Kenya da. Så jeg kunne liksom ha blitt dritgod etter 3 måneder her, liksom. Nei, det tror jeg ikke. Det beste med å bo i Kenya. Det er veldig enkelt liv her da, sånn primitivt. Som idrettsutøver er det veldig enkelt å fokusere, for alt det du gjør, det spiser, sove, trene. Også at det er jo ganske billig, og jeg kan satse fullt på løpinga. Jeg slipper å bekymre meg for økonomien. Sant. Jeg har alltid noen som kan hjelpe meg på en økt. Ja. Jeg har følgebil, som kan gi meg vann. Og alt det er jo Alt. billig. Vi betalte jo Ja. hvor masse var det for sjåfør og sånn dere hare. Haren er 1000 skilling, og 80 det er kroner. 80 kroner, Og og så- sjåføren er 3000. Som da er rundt sånn litt over 200 da. Ja, For en dag for der. en dag, ja. Det er fader ikke dumt det, altså. Altså- Men det verste da, Kristine, Og kanskje det du ser her da. at det blir litt kaos. Det blir kaos. Masse folk. Litt for masse store folkemengder for meg. Men jeg synes jo det kan bli litt slitsomt. Jeg savner litt sånn norsk kultur og norske folk. Ja, for Så veldig koselig å få besøk av 2 norske gutter her. Ja, det var fordi de merker at du har jo bablet hele dag. Ja, Det er sant. fordi du har bare Ja, men det er det. ventet på muligheten Nei, til å prate nei. om Jeg snakker alltid uansett. Nei. Det har i hvert fall vært superinteressant for meg å henge rundt i det kenyanske landskap, miljøet. Jeg har fått løpt som bare juling. Det har vært en ære. Norges raskeste kvinne i sin klasse. Her har vi jo. I can feel my face when I'm with you.